Ja, jeg synes det var en passende professoral titel på tema. Du, Kim, har jo gitt oss innblikk i, på en utmerket måte, noen av problemene som knytter seg til paragraf 155. Jeg føler ikke at jeg behøver å gå i noen detalj på denne bestemmelsen. Jeg vil bare begynne med å si at dette seminaret, det tar opp prostitusjon, narkotikapolitikk og HIV-politikk, der straff brukt som virkemiddel for å begrense omfanget av det herskende krefter i samfunnet anser for å være uønsket adferd. Andre områder kunne også vært trukket inn og vært med under denne tematiske paraplyen. Blant annet så ser vi både internasjonalt og nasjonalt en økende tendens til sammenvevning av straffesystem og innvandringspolitikk. Og på mitt institutt så er vi ferdig med å sette i gang et svært prosjekt som skal se nærmere på dette, med utgangspunkt i det relativt nyetablerte begrepet krimmigrasjon, eller krimmigration på engelsk og amerikansk. Og dette her indikerer veldig sterkt at det har vært en tendens i retning av en økt strafferettslig tilnærming til sosiale problemer i de senere år. Myndighetenes mest benyttede slogan når det gjelder straff de siste årene, det har vært straff som virker. Og søke etter straff som virker, det er et vanskelig søk som gir sparsommelige resultater. Og det står jo også unektelig i et visst motsetningsforhold til det å stadig bruke straff i større utstrekning. Jeg har i mange sammenhenger kritisert den ukritiske måten som norske myndigheter tyr til straff på, når det er et eller annet de ikke får til på andre måter, og det har uønskede konsekvenser. Jeg tror ikke alltid at myndighetene tror at straff vil være det avgjørende for å løse et sosialt problem. Så naive tror jeg ikke at de er. Men det er utrolig enkelt og grei måte å vise at man tilsynelatende tar et problem på alvor, og at man gjør noe med det. Og straff, det er jo det mest alvorlige vi kan ty til, og illustrerer virkelig alvoret i situasjonen. Straffelovens paragraf 155. Den, som nevnt, den sier ikke noe særlig annet enn det alminnelige bestemmelser i straffeloven sa før denne loven ble vedtatt i 1994 og kom i 1995. Bestemmelsen, den er et eventyr for jurister med, skal jeg si, noe perverse tendenser når det gjelder hang til lovtolking. For øvrig så er det en bestemmelse som det er såpass mange problemer og mer eller mindre inkonsekvenser når man setter de ulike begrepene og leddene opp mot hverandre, at den er en, jeg vil nærmest karakterisere den som en juridisk gåte. Jeg skal nevne noen hovedpunkter, og altså utgangspunktet som jeg så vidt nevnte, det er at straffeloven og straffelovgivningen bygger stort sett på den holdningen at man har generelle regler som hver for seg dekker et vidt spekter av ulike handlinger, men som kan gå inn under samme hovedkategori. Og sånn var det og er fortsatt også når det gjelder det som har med vold og legemsfornærmelse, legemsbeskadigelse å gjøre. Vi har bestemmelser i straffeloven som tar også det som man som myndighetene måtte føle nødvendig å ta når det gjelder overføring av smittsomme sykdommer. Men altså av en eller annen grunn så ville man ha egne bestemmelser om dette på 90-tallet.
Jeg skal komme tilbake til det. Noen av problemene med paragraf 155 er for det første at den rammer smittebærere generelt, men i praksis er den bare brukt mot HIV-smittete. Og så vidt jeg vet også med betydelig større intensitet når vi har med heterofiles smitteoverføring enn homoseksuelles. Det kan virke som om altså det ligger noe mer kritikkverdig i å overføre smitte mellom heterofile enn mellom homoseksuelle. Og det er jo i seg selv en ganske interessant side ved politiets og myndighetenes behandling av dette lovverket. Et annet problem er at bestemmelsen rammer også uaktsomhet. Det skal en del til for å tenke seg skal vi si ordentlig representative situasjoner hvor hvor det er rimelig å ramme uakt som adferd på dette området med straff. Og bestemmelsen den rammer enda til medvirkning til overføring av smitte. Det går et program på TV nå som heter Trekant, men det er vel ikke akkurat det det henvises til heller. Men jeg er litt usikker på hva slags tanker lovgiverne har hatt når de har kommet opp med disse relativt kreative forslagene sine. Hvorfor kom så loven i 1995? Altså, paragraf 55 kom inn i straffeloven i 1994, samme år som smittevernloven ble vedtatt. Og begge, både paragraf 155 og smittevernloven, trådte i kraft fra samme dato, 1. januar 1995. Og det var selvsagt ikke noen tilfeldighet at disse lovene kom samtidig. De er et utmerket eksempel på at et av resultatene av nye problemer er ny lovgivning, at det ofte kan ta noe tid før ny lovgivning kommer på plass. Og utgangspunktet for den nye lovgivningen var selvsagt hysteriet på 1980-tallet, og selv om både smittevernloven og paragraf 155 er generelle i formen i forhold til smitte, var ingen i tvil om at de rettet seg mot HIV-AIDS. Lovgivningen understreket i sterk grad stigmatiseringen av de HIV-positive. Jeg var temmelig aktivt med i å prøve å motarbeide innføringen av smittevernloven på 1990-tallet. Jeg tror vi kunne oppsummere den innsatsen som ble lagt for å bekjempe denne loven med at det ble en litt snillere lov enn det som var utgangspunktet. Men da denne lovgivningen så endelig kom, så var den hysteriske frykten på retur. I forhold, altså hvis man sier at frykt eller hysterisk frykt er et samfunnsmessig akseptabelt behov for å vedta lovgivning, så kom denne lovgivningen i hvert fall 5 år for sent. Når det gjaldt smittevernloven, så ble det sagt av motstandere at tvangsbestemmelser var unødvendige og ville virke mot sin hensikt. Og når det gjaldt straffeloven, ble det sagt at nye smittebestemmelser var unødvendige, fordi den adferd man var ute etter å ta ble rammet av de alminnelige straffebestemmelsene. Det er interessant å kunne oppsummere i dag at smittevernlovens tvangsbestemmelser praktisk talt ikke er brukt, kanskje som trusler i noen tilfeller, men altså, de er jo ikke blitt brukt i slik som noen forestilte seg da smittevernloven ble forberedt og vedtatt. Mens straffeloven paragraf 155 er blitt brukt i en del tilfeller, men ikke alt for mange. Den har truffet skjevt, og den har resultert i strenge straffer. Man kan lese frykt ut av dommene. I dag er generelt sett frykten under kontroll. Statusen for HIV-smitte har gjennomgått en revolusjonerende utvikling. Hysteriet og lovgivningen ble til i en situasjon hvor man ikke kjente til virkningsfulle behandlingsformer. I dag er situasjonen en helt annen. Hvorfor består da lovgivningen?
Hvorfor ikke politikerne villige til å ta tak i situasjonen og erkjenne at dette trenger vi ikke lenger? Det frykten for å sende uheldige signaler som også virker i en hær? På sitt mest skadelige denne frykten med på å opprettholde en narkotikalovgivning som beskrevet som et av vår moderne sivilisasjons mest alvorlige feiltrinn. Altså dette med det vil sende uheldige signaler, det har virket fullstendig lammende når det gjelder å få noen endringer i norsk narkotikalovgivning hittil. Det er en utbredt holdning både innen politi og blant andre at hvis man senket straffene når det gjaldt narkotikastraffer, så vil det gå ut et signal om at dette ikke så alvorlig lenger. Og så vil det underminere hele den norske narkotikapolitikken. Det som generelt har skjedd i det norske samfunnet de senere år, at straffene på mange områder blitt hevet. Og hvis det skal være så sterke motforestillinger og så sterke mekanismer som forhindrer at man på noen områder kan senke straffene, så har vi et alvorlig problem. Etter min mening så noe av det mest patetiske ved det politiske liv at det alt for ofte tas initiativ til nye straffebestemmelser for å løse sosiale problemer. Dersom andre tiltak fortoder seg som for vanskelig eller for dyre, det enkelt og billig å lave nye straffebestemmelser. Det viser handlekraft og kan bidra til at de som vil ha restriktive tiltak mot mennesker de ikke liker, slår seg til ro. Disse menneskene får som oftest ikke med seg at lovgivningen ikke i noe særlig grad virker eller bidrar til å løse de problemene man ute etter å løse. Norsk lovgivning i dag gjennomhullet av straffebestemmelser i straffeloven og i masse andre lover, og i stor utstrekning dette fullstendig unødvendig lovgivning som bare skaper veldig uheldige sammenbindinger mellom på den ene side handlinger som vi ikke liker, og som noen blir moralsk forarget over, og så videre, og straffesystemet. Generelt så bør det norske samfunnet, og ikke minst det politiske liv, gå i seg selv og ta et alvorlig oppgjør med hensyn til når straff velbegrunnet. Takk.